Er det ikke nok med den ene lasaronen vi har da? Pensjonat, bånd i bøtta, rull ut løperen, fyll opp fra kjeller til loft. Gestapo sind hier! Sturmtruppen, schießen! Hvor er det han? Du får vel bli med oss en tur, du. Ja, må ha med baggen. Er det noen som skal anmeldes? Nei da. Ha da. Ha det. Hinder her. Vi har hverandre enn metoden. Vi har det i gasskammer, vi har det i dusje, maskinpistolen og så videre. Sieg heil! Herregud, for en skjebne. Så de ulykkelige øya. Ja.